Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så tilbake på Zoon, vår fantastiske serie, og rett for innspillingen så fikk jeg tak i meg litt Red Bull, så jeg nå har drukket det, så jeg litt sånn energisk, og så har jeg altså droppet trening en dag for å filme inn det her. Ja. Da synes jeg var litt tomt egentlig at det ikke har kommet noen videoer på noen 2-3 dager her nå. Så det synes jeg var veldig dumt. Så nå tenkte jeg at vi skulle kjøre i gang med en fin episode av Zoon. Så skal vi se her nå. I episoden her så tenkte jeg at vi skulle gjøre våres fine touch på våres fantastiske hus. Veldig mange spør meg om, eller veldig mange kommenterer at huset her er veldig liten og lite, og ja, det er jeg klar over. Jeg er klar over at huset her ikke er største, men slapp av folkens, vi skal lage større hus. Jeg er helt fortsatt på å designe et lite hus i Creative, som skal være litt hemmelig til nå, men det tar litt tid å designe et hus, i alle fall for min del. Så, det vi skal gjøre, det er at vi skal fylle inn taket. Taket må jeg begynne å trykke der også. Skal vi se her nå. Den skal to opp, og så har vi skal egentlig den her stå her den. Skal vi se, jeg må bare ta den nå, så må jeg sjekke. Nei, den trenger ikke, det er bra. Bra at jeg ikke trenger det, for da kan jeg sette en blokk her. Det er supert. Ok, skal vi se her nå, så må vi bare fylle inn. Så det blir et veldig mye mer spennende i dag. Dere skal for alle fall få se prosessen fra hvordan jeg nå setter opp taket mitt. Det er ikke mer hokus pokus egentlig enn det jeg gjør nå. rett og slett, det er bare det her egentlig. Nå husker jeg ikke helt hvordan jeg gjorde det her. Søren! Nå husker jeg ikke. Naja, nå ser jeg at jeg kommer tilbake til. Jeg ser det i alle fall på formen på huset når jeg kommer tilbake dit. Ok. Så nå er vi allerede snart ferdig også. Det skal ikke bli sånn her, det skal selvfølgelig bli litt ujemt og sånn. Det kommer dere til å merke veldig snart. Åh, hvorfor datta ned? Det var ikke det, jeg ville ikke datta ned. Må jeg gå opp igjen? Ah, det var ikke det som meningen. Så jeg vil lure på i alle fall hva du skal gjøre på fredagen her i dag nå. Siden det er jo snart helg nå, og det har blitt veldig interessant for meg å høre hva dere skal gjøre i helg i alle fall. Det er jeg superspent på å høre. Veldig hyggelig å komme i kontakt med dere på Snapchat. Jeg har allerede begynt å ta meg god tid på å begynne å snappe en del av dere fans. Og det setter dere utrolig stor pris på, og det setter i alle fall jeg veldig stor pris på at dere gjør. Så det er ganske stille å komme i kontakt med dere. Det synes jeg er kjempestas, og det synes jeg er koselig som bare det. Nå ser jeg det her at jeg tror faktisk ikke vi har nok clay heller. Det var nedtur. Det var nedtur også. Kanskje vi kan få noe mer clayblocks når vi setter ut... de lime-blokkene her. De som er da litt mer grønnere. De er lysegrønnere. ja. Så skal vi se her nå når vi fisker igjen. 1, 2, 3 og 4. Og så må vi begynne å fylle den grønne. Så kanskje jeg har et litt håp på om at jeg kan da få igjen mine fantastiske grønne blokks. Så da bare jeg startet dem med noen andre blokks. Så det håper jeg nå i alle fall. Alright, så da har jeg kommet til det punktet at jeg da ser meg ferdig med da taket. Det blir et grønt og litt fargerikt tak. Jeg har brukt kanskje litt for mye av det her limestone clay tingen. Men det får vel gå fint, forhåpentligvis. Det er jeg i alle fall fornøyd med resultatet her nå, hvis dere kan ta dere en liten titt her nå. Så kan vi se her nå, så kommer jeg nok enkelte plasser, så er det litt sånn shady greier, men jeg ble egentlig ganske fornøyd med huset, eller taket som jeg lager her nå. Det skulle ha ned en blokk, men det tar jeg så fikse på litt senere. Men jeg må virkelig si at jeg da ble fornøyd, det må jeg virkelig si. Der skal være 2 blokker, der skal være 2 blokker. Så sånn blir nå det. Jeg kan ta meg en tur opp i andre etasjen her nå, for å se hvordan det er inni. Og da ser det så flott ut som det her. Her er jeg begynt å komme opp. Så det er noe det. Men det er i alle fall taket. Designing av andre etasje. Det skal ikke jeg begynne på helt ennå. Jeg ser også at Midget Captain har laget på. Så skal vi se her nå. Det var ganske greit hus. Det må jeg virkelig si. Jeg likte huset ganske godt. Hold på nå i 5-6 minutter på å gjøre for det taket. Hadde nok clay da heldigvis. Så det er supert.
Og, men i slutten av episoden har nå tenkt jeg egentlig at jeg skal vise dere på så hva som har skjedd her på zonen. Siden at jeg og Truls, vi har faktisk hatt også gjort Pimp My House på huset Hjortersen, som dere sikkert ser her. Det er som en sønn av, hva heter det? Detaljene og taket. Eller så tror jeg som har gjort det beste parten her. Så han skriver: Hei sånn, Hjortersen, du løser ikke på hvor huset ditt er. Ekstremt oppussing har vært til stede og pusset opp blokka di. Vi gir deg en julegave fordi vi liker deg. Håper du liker. God jul og godt nyttår. Hilsen Truls og Nordvind. Så hvis du ser innenfor her, det her kan du sikkert se på Truls i kanalen også. Men her er gangen, her har du garderobe, her har du ned... Som dere visker etterpå. Her har du kjøkken. Her har du soverom og stue. Chill, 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 chill. Og ned her så har du da et svært kammer. Med kista som du kan ha som storage room da. Sånn oppbevaringsrom som heter på norsk. Som det er så fint på norsk. Så skal vi se nå. Hva er det Mathias pønsker på her nå? Hva er det våre kjære Mathias pønsker på her nå? Skal vi se nå. Se at den er en huset ditt. Kanskje du skal være litt sånn kryp og gå utenfor og sjekke og sånn. Det er ikke noe opp. Ok, skal vi skjønne hva gjør den? Skal vi skjønne hva lukter da? Jeg fikk den jeg opp. Å, herregud. Nå gikk jeg til sålet sånn da. Nei, nei, spring, spring. Oi, shit, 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 shit. Vi tar Mathias. Herlig, litt timmerkt da, litt timmerkt, det er jo fett, det er fett. Så det er egentlig det, vi har, det som har skjedd. Mathias er sikker på å sette opp noe, et eller annet moderne hus her nå. Jeg vet helt ærlig ikke hva han setter opp her. Men han setter vel opp noen sprø greier. Så har vi I'm the Lonely Sheep, yo. Så har vi også huset til... Oi, se her, se her, se her. Her har vært en Creeper Explosion. Shit. Huset til Kålet Muffin, og... Åh, oh, dæven! Herregud! Ikke ta meg! Huset til Kålet Muffin, og... Multijuret er ferdig. Skal vi se her nå, de har gjort så stort her, tror ikke jeg? Nei, de må i alle fall få det soverom, tror jeg i alle fall. Nei, de har fått en tak til et loft, åja, ok, såpass. Stilig, stilig, stilig. Ja, men det var tøft. Det var tøft, de har satt opp i rom eller pakka, og her har de... Soverom, kanskje? Nei, men det her var stille, det her var stille. Det her synes jeg var dritstille. Det synes jeg var konge. Så nå gleder jeg meg også til Atosi og spillkontoret kommer på serveren. Jeg så spillkontoret helt på å gjøre et eller annet røveri borti her. Skal vi kan gå og sjekke? Vi kan gå og sjekke hva de har gjort. Oi, her så må dørt hus. De har satt opp dørt hus, dem. Nice. De har satt opp dørt hus, dem. Ok. Gaver fra Truls. Ok, så er Truls som er i det her. Gaver fra Truls. Er han som er i det alt der? Ah, ok, nice. De sto og gjorde et eller annet noen greier her, skjønner dere. For at her datte nesten ned en plass. Hva vil skje her nå? Her er det kua. Hva er det oppi her da? Sikkert... Ja, ok, her er det ned. Men de sto vel og gjorde noen greier her. Det er siste gang jeg var her, skjønner dere. Da hadde jeg hoppet ned, og så plutselig datte jeg den plassen. Skal vi se da. Vet du, jeg husker helt seriøst ikke hvor det var. Oi, sånn. Oi, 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 oi. Her fant jeg det, tror jeg, ved disk. Her ser du som alle fant noen greier. Her var det for masse cobblestone som de hadde lagt ut. Oi, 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 oi. Dette er jo veldig spennende om. Nå klarte jeg faktisk å ødelegge litt her. De har i hvert fall glemt seg veldig langt ned. Så jeg er veldig usikker på hva de lager. Det er jeg veldig usikker på. Shit, nå ødelagte det der. Nå må jeg komme tilbake, og så må jeg enten mer dørt, og så må jeg... dekte til. Oi. Herregud, det ble spennende. Det ble spennende. Jeg gleder meg virkelig til spillkontoret kommer på server nå. Det gleder jeg. Og det her er en ting som jeg synes er litt artig. Det her er en ting som jeg ikke hater, men er litt sånn pirkete på det der. Liksom, ok, det går en fin vei her, den er fin og smal og bare, oi, den utviser seg, og så går den utover. Så blir den drøyt svær. Den blir liksom ikke tynn som jeg er nå, hele veien. Og det er litt sånn pirkatt på. Det synes jeg er litt sånn, det er ikke noe kult.
Litt pirkete, litt pirkete, litt pirkete. Men sånn i hvert fall, sånn i hvert fall. Vi har i hvert fall gjort ferdig vår første, vår siste finish. Vi har lagt ferdig taket på huset vårt. Da blir det andre etasjen som jeg da skal gjøre off-cam. Basile, så får dere sjekke ut det. Martha er trøtt, faktisk. De har faktisk ta ut enda mer, så... Ja, men i hvert fall, vi har gjort ferdig huset. Det tok ikke så veldig lang tid. Det tok lang tid, var egentlig bare å finne kli og sånn. Men så er vi da i alle fall ferdig med huset. Så ja, dette var det, som man bruker å si da. Må si tusen takk for å se på episoden her. Det har vært en veldig artig episode å spille inn. Veldig artig å lage taket. Jeg synes det er veldig artig å designe noen sånne ting, i hvert fall på recording og sånn. Det synes jeg er kjempeartig, så dere får gjerne komme tilbake hver onsdag og hver fredag, for da kommer jeg ut med... Nå kommer jeg ut med Zoon klokka 3, så dere får stay tuned når det kommer ut, hvis det får komme ut, hvis jeg ikke har andre planer. Kult å si, men jeg tror jeg kanskje ikke har lenger nå. Jeg har en uke til med praksis da, men det håper jeg går fint. Så da må jeg si tusen takk for å se på videoen her nok en gang. Så må dere legge en like, dere må kommentere, så må dere abonnere, så får dere ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en helt ny video, og i morgen kjenner jeg faktisk Five Nights at Freddy's 1. Så jeg skal spille om hele serien hver lørdag nå. Så da snakkes vi. Ha det bra.